Jeg hadde masse penger, da ville jeg kjøpt en pony og en helt fin bil. Bilen som er kul, det er den som har at man kan ta på tak og ta ned tak. Og når det regner, jeg trykker på knapp, og så kommer taket på. Bilen koster jo kanskje sånn 1000, 2000, 3000 eller noe. Jeg vet ikke helt, jeg har aldri kjøpt en bil.